Ja, Halvor Haug. Det første vi skal høre i denne konserten er stykket Vinterlandskap, som altså blir en førsteframførelse fra din hånd. Og det skulle vært artig å vite hvilke tanker er det som beveger seg oppi hodet ditt når du lager et tonemaleri med en så konkret titel som Vinterlandskap. Ja, for det første så er det jo ganske uvanlig til meg å være at jeg bruker så beskrivende titler på verkene mine. Det har sin grunn i at jeg ville forsøke å beskrive et vinterlandskap, men ikke først og fremst det som er over det som vi ser, men den energien og den enorme varmen som er under. Det begynner jo allerede i november måned med å bygge seg opp til våren og til lausbrett. Så det er mer det som jeg har tenkt på. Mm. Så dette er et musikkstykke med mye varme, selv om selve titelen antyder kulde? Ja, første delen er jo, har jeg forsøkt å lage en del kalde klanger og sånn, men siste halvparten er jo mer varm. Hvordan går du fram når du vet du kan spille på et helt orkester og skal instrumentere slik at folk fryser når de sitter og hører på det? Eller etter hvert føler seg varme? Jo, man kan jo. Det er mange måter å gjøre det på. Jeg har nå forsøkt å for eksempel la strykerne spille uten den vanlige vibratoren. Ole Christian Ruud, sjefsdirigent og kunstnerisk leder for Trondheim Symfoniorkester. Føler du at du er bundet når du får et verk fra Halvor Haugs hånd? At du egentlig ikke har noen stor frihet? Alt står på notene, og alt er ferdig fra hans side? Ja, når man åpner et helt nytt partitur, så tenker man jo hva i all verden har denne komponisten funnet på nå? Det er jo alltid et stort spørsmål. Det er like spennende hver gang. Og her har han da et titel med titel, Vinterlandskap. Og da må man da prøve å finne ut hva vil han med et vinterlandskap? Hva synes han om norsk vinterlandskap? For jeg regner med at det er Norge han tenker på. Og så snakker han noe om kulde og varme, og jeg vil snakke om mørkt og lyst. Føler jeg for dette stykket. Jeg føler at du åpner veldig mørkt. Altså behandlingen av orkestret er mørk. Som du lyser opp ved å bruke da disse krystallene, altså iskrystaller vil jeg si. Du bruker glass. Du går opp fram til et stort høydepunkt, og så kommer du, som du sier, varme, som jeg vil si lys, der du presenterer temaet skjellig. Det er alltid et problem å forstå et musikkstykke som du aldri har hørt. Du må bruke da mye arbeid. Du setter deg ned ved et piano, og du prøver å finne ut hva han har tenkt. Men musikken til Halvor er ikke så vanskelig å forstå, føler jeg. Halvor Haug, står du ute i kulissene og tyvlytter når Ole Christian Ruud går løs på din nyskapning? Har du tillit til han, eller vil du gjerne følge med og ha et ord med i laget? Jeg liker jo å følge med. Jeg pleier jo å reise på det som er, for jeg synes det er noe av vitsen. Det er jo liksom dette å treffe masse fine orkestermusikere og dirigent, men jeg overlater jo det meste til. Jeg stoler jo 100% på han. Jeg har en følelse av at han forstår veldig godt det jeg prøver å si. Takk skal du ha. Ja, da kan vi kanskje høre på det ferdige resultatet.
Trondheim Symfoniorkester under ledelse av Ole Christian Ruud urframførte Halvor Haugs verk Vinterlandskap. En ruvende skikkelse i norsk musikkliv like før og etter århundreskiftet var Johan Halvorsen. På samme måte som Edvard Grieg og Johan Svendsen har han gått i bresjen for å inkludere og ta med norske folketoner i sine komposisjoner. Det som vi kanskje kan si er litt spesielt allikevel for Johan Halvorsen er at han var nesten 60 år da han skrev sin første symfoni. Denne symfonien hadde han ferdig i begynnelsen av 1920-årene, i en tid hvor nye og radikale musikalske strømninger nærmest hadde pulverisert de melodiøse og svulmende idealene fra romantikken før århundreskiftet. Like fullt opplever vi at Johan Halvorsen er trofast mot de idealene han delte med Edvard Grieg og Johan Svendsen. Og Ole Christian Ruud, du har valgt å spille inn Johan Halvorsens første symfoni på CD, og vi skal oppleve den i konsertversjon her. Hva sier denne musikken til mennesker av 1988? Først vil jeg vel si at all god kunst av både musikk, litteratur, billedkunst har sin leveverdi. Sammen når det er skrevet og når det er malt. Og det mener jeg også om denne Halvorsen-symfonien. Han var vel ingen revolusjonær, det var han ikke. Men han kunne sitt orkestermateriale. Han kunne behandle orkestret. Han var en utrolig melodiker. Behandle melodier. Og når jeg startet med å arbeide med denne symfonien, så synes jeg det var utrolig at den ikke var spilt inn før, og at den ikke ble spilt på konsert. Skyldes det tilfeldigheter, eller? Det er vanskelig å si. Det er mulig at man tenkte når den ble uroppført, han fikk jo god kritikk, men også fikk kritikk for at han kanskje burde modernisere seg. Men da svarte Halvorsen, det er blaffen i, jeg har funnet min form. Og han var sterk nok der til å holde på sin form, og det synes jeg også er sterk nok. Han visste hva han ville, og som du sa i innledningen, altså, han var nesten 60 år, så det er klart det var et menneske med store livskunnskaper. Og når vi spilte denne symfonien gjennom, første gang med orkestret, vi tenkte, aha, det lyste opp. Vi synes denne symfonien her var rett og slett fantastisk. Johan Halvorsen har vel enkelte kvaliteter som skiller seg ut. Du nevnte at han har en veldig sterk melodifølelse. Kort, styrker og svakheter ved han som komponist. Jeg vil si, Halvorsen er jo kanskje mest kjent som komponist. Jeg føler meg at man glemmer musikanten Halvorsen. Han var en utrolig fiolinist. Han spilte også bratsch. Han var en meget bra dirigent. Så ser litt tilbake på livet hans. Altså, han var konsertmester i Gewandhausorkestret, hvor han spilte under for eksempel dirigenten Gustav Mahler, komponisten og dirigenten. Han var konsertmester i Aberdeen. Han var konsertmester i Bergen, jobbet ved Nasjonale Scene. Han var professor i fiolin i Helsingfors. Alt dette gjorde han før han kom til Nationaltheatret i Oslo. Og der også grunnla han jo et meget godt orkester, Oslo Filharmoniske. Så han var med på alt, og gjorde alt. Og dette også kan du se i hans partitur. Altså, han var en utrolig orkestrator, og det er en musikant som ligger bak alt sammen. Thank you.
Thank you.
Thank you.